17.9.1979. Det siste valg i 1970-årene. Et tiår som gikk ut med en sterk høyrebølge i norsk politikk. Partiet Høyre har aldri stått sterkere etter krigen. Og med en oppslutning på nesten 30% kunne partiformannen Erling Norvik ha grunn til et gledesutbrudd ved siste kommune- og fylkesvalg. For Arbeiderpartiet ble kommunevalget det dårligste siden mellomkrigstiden. Valget i 1979 bekreftet bare at 1970-årene har vært det urolige tiår i norsk politikk. Gamle partier har gått til grunne, nye har oppstått. Norge har i 1970-årene hatt 5 forskjellige regjeringer. Tiåret startet med Per Borten fra Senterpartiet som statsminister. Men hans regjering var allerede preget av politisk slitasje. Og da statsministeren selv på vei til Nordisk råd i 1971 lekket ut et fortrolig dokument om Norges forhandlinger med fellesmarkedet, var regjeringen i virkeligheten ferdig. Kristelig Folkepartis gamle kjempe, Kjell Bondevik, gjorde et siste forsøk på å gjenreise det borgerlige regjeringssamarbeid. Men han måtte gi opp, og hans kommentar er blitt stående som et minnesmerke over så mangt i norsk politikk i 1970-årene. Jeg er djupt såret og vonbroten. Den som tok over var Arbeiderpartiets leder Trygve Bratteli. Meningsmålingene viste da en oppslutning om Arbeiderpartiet på over 50%. Men EF-saken begynte å tære på partiet. Ved kommunevalget 1971 var Arbeiderpartiet nede på 41,9%. Brattelis regjering fullførte EF-forhandlingene, men led nederlag ved folkeavstemningen 25. september 1972. Bratteli gikk av, og en sentrumsregjering av EF-motstandere, Senterpartiet, Venstre og Kristelig Folkeparti, overtok, med Lars Korvald, Kristelig Folkepartis leder, som statsminister. Ny dramatikk ble det senere på høsten, da vårt eldste politiske parti, Venstre, sprakk under landsmøtet på Røros. EF-tilhengerne under ledelse av Helge Seip brøt ut og dannet det nye Folkepartiet. Vinteren og våren 1973 gikk Sosialistisk Folkeparti, Norges Kommunistiske Parti, restene av AIK, som var EF-motstanderne i Arbeiderpartiet, og en del partiløse sosialister sammen og dannet Sosialistisk Valgforbund. Og så kom selve jordskjelvet i de urolige 1970-årene, stortingsvalget 1973. Det gamle Venstre lå radbrukket. Sosialistisk Valgforbund seilte inn i Stortinget med 16 mandater, mens det nye skatteprotestpartiet, Anders Langes parti, sensasjonelt fikk 4 mandater. Valgets store taper ble Arbeiderpartiet, tilbake 11% og 12 mandater. Men til sammen hadde SV og Arbeiderpartiet flertall. Paradoksalt nok måtte valgets taper danne regjering, også denne gang med Bratteli ved statsroret. Sosialistisk Valgforbund gikk over til å bli parti på den såkalte samlingskongressen i Trondheim i mars 1975. Men allerede i november samme år brøt flertallet i Norges Kommunistiske Parti etter stor strid ut av det nye partiet. Våren 1975 skiftet Arbeiderpartiet formann. Reulf Steen overtok etter Bratteli, og Oddvar Nordli ble utpekt til partiets neste statsminister. Nordli sto på ventelisten i 8 måneder før han skiftet plass med Bratteli som leder av regjeringen, og det skjedde i januar 1976. Valget i 1977 ble en thriller. Med 7% fremgang greide Arbeiderpartiet å innhente det som SV tapte, og Nordli kunne fortsette som statsminister.